Nå er det en ledelse i Ski-Norge som virkelig har tak for å få med alle. Espen Bjervik, han er med her på sesongåpninga. Skal vi gå inn og ta en prat med han? Espen, du er en fremoverlent og fremtidsrettet mann. Nå har du fått gjennom noe på høstmøtet. Fortell. Ja, på høstmøtet så ble det vedtatt at på hovedlandsrenn i år, som skal gå på Meråker, så skal vi teste da felles smøreservice. Det vil si at alle ungene som skal gå der, kan levere inn et par ski til distansen de skal gå. Og så blir det smørt med samme smøring alle sammen. Koster, jeg mener det var 125 kroner for paret. Og så får man det ut igjen. Det vil si at alle har samme smøring, og vi stiller på så like vilkår som mulig. Det er både kostnadseffektivt for de som er med, og så er det et forsøk på at, å utjevne et forskjeller på det som de som er gode til å smøre, eller har råd til å smøre med dyresmøringer, og de som ikke har det. Så jeg tror det er en kjempeviktig prøveordning. Og i Sverige har de gjort dette her i 3 år, på tilsvarende som hovedlandsrennet, altså på 15-16-åringer. Hatt veldig suksess med det, og så vi har jo, det er litt flaut å si det, men vi har kopiert den svenske modellen litt, og er veldig spent på hvordan dette skal funke. Ja, for dette er noe som, hvis det funker der, kan komme på kretsrenn og lavere nedover også. Ja, absolutt. Det er noe som kan, hvis det funker, så er dette noe som kan tas ned på mange forskjellige renn, og om det blir påbud om det får noe å se. Det er ikke sikkert det er riktig veien å gå heller, men hver klubb kan også bestemme selv at man skal kjøre sånn type felles smøreservice. Krever jo litt organisering, men etter hvert man har gjort det noen ganger, så er jeg helt sikker på at dette finner vi gode løsninger på. Uansett, i hvert fall tror jeg det er utrolig viktig at vi prøver ut bærekraftige tiltak, som går bare på kostnadsreduserende, ressursreduserende, og ikke minst at vi gjør sporten mest tilgjengelig for flest mulig.